Hey, this is Leo, and we are going to talk about how to feel happy. People who are more isolated than they want to be from others find that they are less happy, their health declines earlier in midlife, their brain functioning declines sooner, and they live shorter lives. It can't be that happiness is simply what happens when you get what you want, because people get what they want, and they're not always happy. Glede eller lykke en følelse som konstant påvirker livet vårt. Selv merker jeg at jeg ofte søker opplevelser som jeg tenker inneholder glede. Eller så prøver jeg å lagre øyeblikk hvor jeg virkelig er lykkelig. Men uansett hvor bevisst jeg er på følelsen, så lurer jeg fortsatt på hvor kommer glede fra? Og er det mulig å være lykkelig hele tiden? På Wikipedia så står det at man kan dele opp lykke i 2 forskjellige former. Tilfredhetslykke og engasjementlykke. Tilfredhetslykke er følelser som får oss til å slappe av og nyte livet. Tilfredhetsfølelsen sørger for at vi får føde og hvile. For eksempel vil sult gi ubehag som motiverer oss til å finne mat, spise, bli mett og dermed oppnå velbehag igjen. Engasjementlykke er den formen for lykke man kan føle når man blir utfordret og må investere energi i det man gjør. Denne lykkeopplevelsen henger ofte sammen med en intens interesse for å utforske verden. At man engasjerer seg når man er i ferd med å oppnå det man ønsker, og forventningene om tilfredsheten etterpå. Når vi er i et engasjementmessig lykkerus, så utsettes behovene for mat og søvn. Vi glemmer oss bort, og kan oppnå en følelse av flyt. Systemet for engasjementlykke virker dermed motsatt av systemet for tilfredhetslykke. Begge de her er sterke følelser, og begge de her kan også påvirkes eller manipuleres av ulike narkotiske stoffer, noe som dessverre er et ikke så uvanlig problem i mange land. Tilfredhetslykke kan manipuleres med heroin og morfin, mens følelser som henger sammen med engasjementlykken kan påvirkes av amfetamin og kokain. Mange av dem som utsetter seg for slike stoffer er jo fullstendig klar over risikoen det innebærer. Men hva er det som likevel driver dem til å offre så mye for å få kjenne på de her følelsene? Aristoteles mente at alt vi gjør til syvende og sist innebærer et mål om å finne glede. Men søken etter lykke i seg selv er, som vi har lært gjennom livet, ikke alltid den enkleste måten å finne det. And yet the more we focus on our own personal happiness, the more it eludes us. In fact, it's only when we are otherwise engaged, focused, absorbed, inspired, communicating, discovering, learning, dancing, for heaven's sake, that we experience happiness as a byproduct, a side effect. Viktor Emil Frankl var professor i nevrologi og psykiatri. I 1944 ble han sammen med sin kone transportert til konsentrasjonsleirene i Auschwitz. I 5 måneder så jobbet han der som slave. Han mistet sin mor, sin bror og til slutt sin kone. Etter krigen skrev han boka Man's Search for Meaning. Et verk som forteller om eksistensialismen og om hvordan i selv de mest absurde, vonde situasjoner så kan livet inneholde mening. I boka så skriver Viktor det her om lykke. For success, like happiness, cannot be pursued. It must ensue. And it only does so as the unintended side effect of one's personal dedication to a cause greater than oneself, or as the byproduct of one's surrender to a person other than oneself. Jeg mener at dette er spesielt aktuelt i vårt moderne samfunn, hvor overforbruk og en voksende kjærlighet for materialistiske objekter gir oss doser med midlertidig lykke, etterfulgt av tomhet, som igjen må fylles med nye innkjøp. Det er stor forskjell på å søke seg lykke og kultivere lykke gjennom handling.
Ved å bli bevisst på hvilke aktiviteter som gjør deg glad, kan du aktivt velge å bruke mer tid på dem. Ved å jobbe med et yrke du brenner for, vil du naturligvis trives bedre i hverdagen. Forskere estimerer at mye glede faktisk er under vår personlige kontroll. Om det går an å være lykkelig hele tida, lar jeg noen andre svare på. Jeg er egentlig litt usikker på om det er et mål å strebe etter. Men det er tydelig at glede har en overveldende positiv effekt på oss som mennesker. Hvis du har lyst til å hjelpe oss med å lage kommende filmer, så tar vi gjerne imot video du selv har produsert. I beskrivelsen ligger en link hvor du kan sende inn ditt material, og så kan vi se om det kanskje kan passe til en av våre neste filmer. Sender du samtidig med en link til din egen profil, så skal vi passe på å legge deg med i beskrivelsen på den aktuelle filmen. Husk å abonnere på kanalen vår, lik denne videoen, så ses vi neste uke.